Velkommen til en ny Trønderfotballprat. Dagens gjest, Ståle Stensås, velkommen. Takk for det. Du var nevnt som en av kandidatene til å komme tilbake til Rosenborg som trener her nå. Ja. Hvor har du vært, Ståle? Hvor kom det fra? Ja, hvor kom det fra? Nei, det er en stund siden jeg har vært med nå. På høyt nivå med fotballen og trener i hvert fall, men denne trenerspira den gror jo i meg den, og har jo ikke hatt lyst til å komme tilbake igjen, men nå har jeg en annen jobb da. Og når den sjansen dukket seg opp, så tenkte jeg det var greit å ta en prat og høre litt, og var motivert for det, men det ble ikke sånn. Ja, det er forhåpentligvis greit. Følger jo med selvfølgelig for det. Ja. Men vi skal langt tilbake, for Ståle Stensås, for en CV du har med mesterskap og cupmesterskap, Champions League, men oppveksten, Ottilienborg, Nidelv. Ja, det startet på Ottilienborg. Det var grusbanen på Ottilienborg med stålmål, og så det var mye skrubbsår og mye fotball, men vi holdt på mye fryktelig med fotball og et bra miljø på Ottilienborg der. Ja. Vi spilte på plenen, og vi spilte på grusbanen, og jeg var oppvokst der, og til jeg begynte i førsteklassen vel, og gikk over til Nidelv. Når jeg var 9-10 år, så ble det Nidelv. Ja. Men de første 4-5 år var på Ottilienborg, og så ble det Nidelv etter det. Og samme der, et veldig godt fotballmiljø. Jeg husker med mange flinke foreldre og trenere rundt seg. Mye gode fotballspillere. Og Nidelv var jo en ganske stor klubb den gangen, med tidligere toppspillere som har gått fra Nidelv og i Rosenborg. Og Trond Henriksen, Rune Bratseth. Så det var en veldig fin klubb å være i. Og et godt miljø, rett og slett. Når skjønte du at det her kunne bli noe mer enn en hobby? Jeg hadde vel egentlig ikke sånne store drømmer om å bli fotballproff og skulle liksom spille i England og sånn. Sånn var det når jeg vokste opp. Vi hadde artig, og vi holdt på mye med fotball. Og på en måte, når jeg var 15 og 16 år, så spilte jeg veldig lite fotball. Da var det andre idretter som kom, og vi holdt på mye med fotball for det selvfølgelig. Men jeg hadde en periode der med litt mindre, og så ble jeg sulten igjen, og så begynte jeg å trene mye når jeg var 16-17, og ja, var vel en sånn ung og delvis lovende juniorspiller på Nidelv, og fikk sjansen til å være med på noen Rosenborg-treninger på juniorlaget der, og hadde egentlig ikke noen ambisjoner om noen ting egentlig. Ja. Men gjorde det greit og fikk sjansen da. Og den gangen jeg kom dit, så var det egentlig bare å komme, det var et annet lag, det var ikke sånn wow, kom til Rosenborg og få spill der, jeg ble noe med der da. Vi trent mye, og jeg var glad i å trene. Ja. Trent veldig mye. Ja. Holdt på veldig mye. Jeg tror kanskje det har vært en faktor som har gjort at jeg har kommet langt av, er at jeg har trent veldig mye. Ja. Og var på en måte seriøs med det jeg holdt på med. Fra jeg var ung, egentlig. Ja. Og så kom du inn i A-laget til Rosenborg, og det var ikke den verste tida sånn for opplevelsene, da. Nei, det var ikke. Jeg husker jo den tiden der når du begynte på underlaget der, og da var jo gamle guttene der med Trond Solli og Knut Torbjørn og Gjøran Sølott og Sverre Brandhaug, og så jo opp til dem selvfølgelig, og de begynte jo å gi seg etter hvert, og så kom jo vi en ganske mange unge gutter i den perioden der, 92, ja, 93-sesongen var jo det første året jeg fikk være med å begynne å trene, Nils var trener, og det var selvfølgelig, det var artig det, men det var... Jeg tror vi var en fin gjeng som kom den gangen da, med unge gutter, som trent godt, og vi fikk pusha på, tror jeg, resten som var der også, blant seniorguttene og sånn. Ja. Vi kom med noe annet kanskje, som på en måte ikke var der fra før, så tror jeg kanskje det var positivt greie for Rosenborg. Og så må vi jo til Champions League, må vi jo nevne. I hvert fall i alle våre generasjoner husker jo det, som det var i går, må jeg si. Og spesielt da Blackburn hjemme. Ja. Det var... Steffen Iversen kommer ned, spiller han tilbake. Ja, det var... Jeg husker det godt også, den dagen og det som skjedde etterpå, dagene etterpå, det var noe spesielt det. Men det var vel noe... Kjøtte vel innleggsfinte på en Colin Henry, og han Steffene på siden, han skle jo ut over skia, så fikk jeg en perfekt postning fra han, og
Det var egentlig bare å lukke øynene og dra til. Strakist. Ja. Ja. Det var strakist, og den var hard da. Den var hard. Ja, den var hard. Den rakk ikke å reagere helt tatt. Så det var artig det med første seieren, og selvfølgelig betydde det veldig mye i forhold til økonomien og alt, at vi så at det her gikk an. Så det var, ja. Men når du ser Champions League i dag, de var bortskjemt på 90-tallet i Trondheim, som fikk dere hver høst og hver vinter med de kampene skjer. Nå har nok sikkert avstanden blitt enda litt større, kanskje. Ja, og det, ja, det har den jo selvfølgelig, og det er jo mange årsaker til det. Det er jo både økonomi og ranking og hvordan landslaget gjør det og sånt. Kanskje var det litt lettere å komme inn i den gangen sånt, enn nå, det vet vi jo om, sånt, men ja, det gjør det kanskje bortskjemt, og var det selvfølgelig utrolig heldig å få være med på noe sånt, og alle opplevelsene rundt det. Det var stort. Og som så mange Rosenborgere i den tida som hadde suksess med seriemesterskap og med Champions League og alt mulig, så fikk du muligheten i utlandet. Ja, jeg gjorde det. Det var jo mange av oss som fikk muligheter, og det var jo mye stor interesse egentlig fra flere klubber den tida, men det hadde jo egentlig bevisst så veldig mye egentlig. Han har jo skåret et mål og vunnet noen seriemesterskap i Norge, sant? Så, men interessen var jo der, og når sjansen kom, så kjente jeg på en måte at det var riktig egentlig, å prøve det. For da jeg var ung, og egentlig ganske ung og uerfaren sånn sett, men tok jo sjansen på reis, og fikk jo tre fine år i utlandet. Kunne ha vært lenger hvis jeg ville, men Nils ville ha meg tilbake igjen, og det tror jeg var riktig tidspunkt også. Jeg var på et utlån i Nottingham og spilte i Premier League et halvår der, og tilbake til Skottland, fikk jeg egentlig ikke spilt så mye. Kom ny manager som på en måte tok med seg sine egne spillere og følte at, på en måte, at det ikke ble satset på, og da var det gunstig sånn, i forhold til at Nils ringte, og det angrer jeg på den dag i dag, for jeg fikk jo egentlig min beste tid når jeg kom hjem igjen. Ja. Men jeg vokste jo opp med noen stjerner i min, og husker jo Kåre, han er såpass mye eldre med at jeg fikk jo drakten til når han spilte landskampen. Ja. Og det jæveste var jo at jeg fikk drakten til Paul Gascoigne. De spilte uavgjort mot England i 92 før i VM-kvalikken. Ja. Og du spilte med Gascoigne? Jeg spilte med det gjorde jeg en del i hvert fall. Det var en underlig skrue. Ja, altså, det var det. Jeg har jo sagt det før at det er utsikkert at en sånn type hadde vært like fremtredende sånn som fotballen har blitt i dag, men Paul Gascoigne var jo en av de største stjernene i internasjonal fotball på den tida her, men også kanskje litt for andre ting. Ja, hvordan minnes du, eller hvordan husker du fra tida i Glasgow? Jeg husker en sånn, først og fremst for en veldig god fotballspiller da, når han var på en måte på, men han var egentlig på vei ned da, sant? Det, i karrieren sin, og var dårlig trent, og trent vel alt for lite. Han fikk egentlig trene når han ville. Ja. Han bestemte den her greien selv. Og var, ja, hva skal jeg si, men som sagt, på skotsk nivå så gjorde han jo som han ville. Men som å ha han på et sånt lag, det fungerte ikke egentlig. Han gjorde jo veldig mye bra selv, sånt, men det, ja, en lille skrue, og jeg tror jo han slet kanskje med sitt, og det vet vi jo om senere tid også. Det er jo sånn det, og det er jo synd jeg selvfølgelig. Men nei, Gassa for meg var en, til meg var han veldig grei og snill, og pratet mye med han, og var på fisketura sammen, men han var veldig interessert i fiske. Ja. Så han var på fisketura sammen, og da møtte vi opp med vadebuksa inn til trening dagen etterpå. Så det var, så jeg hadde mange fine opplevelser med han, og mye artige opplevelser selvfølgelig. Det var stort sett å finne på noe tull hver eneste dag da. Vi var redd for han hver dag, alle sammen. For det kunne skje hva som helst. Alt men, om det. Men det er jo, altså, det er jo når man ser i etterkant, så er det artig å oppleve det å ha spilt som en Gascoigne som på en måte er en såpass. Men innerst inne så var han en veldig trivelig og snilt og fint menneske. Ja. Det var han. Og så vet vi at han slet med sitt og sånne ting. Ja. Dessverre, men en fin fyr. Fin fyr. Ja, absolutt. Du kom tilbake til Norge. 29 kamper ble det på Champions League. 9 seriegull, 2 cupgull, før du
før du var innom Lyn og LSK. Lyn og Lillestrøm, ja. En ja. Sesong var der. Ja. Det var en fin greie, det synes jeg, på slutten. Ja. Når du på en måte ser i Rosenborg at det kanskje toget har gått, og du kanskje ikke blir satsa på lenger og ikke får spilt så mye, så kjente jeg på det at muligheten for å... Jeg ville på en måte prøve å forlenge din karriere litt. Da. Ja. Men så var det faktisk 2 år der, så kjente jeg at da var jeg nok... Da kjente jeg på meg at det var ikke den der driven og motivasjonen her noe lenger. Da, ja. Men da begynte jo alderen å bli såpass så at det var på tide. Ja. For da man kanskje sikkert kunne ha dratt av og holdt på en par år til. Så jeg følte at, men det var 2 fine år egentlig. Det er også å få flytt til Oslo en tur og få være der. Og det var veldig fint å få nye venner og bli kjent med nye folk. Når du sier at det var på tide å gi seg, da, jeg må jo da legge til at vi var jo trenere sammen i Rosenborg noen år etterpå. Ja. Og vil jo inne påstå at blant de beste kampene du hadde som trener var jo når du selv spilte. Ja, det kan være. Så var det Rosenborg 3, og vi var, ja, ja. Jeg hadde jo hver mandag før vi hadde 3-kamp, så hadde jeg et håp om at du kunne være med og spilte. Ja, ja. Og lærte deg masse de unge guttene, for det neste jeg skal inn på, så var du bort noen, fra fotball noen år, og så kom du inn i akademiet til Rosenborg. Ja. Hvordan var det? Hvordan trivdes du med din rollen? Jeg trivdes veldig godt, egentlig. Det ga ordentlig mer smak, og det var noe jeg brant for. Ja, jeg synes på en måte at det passet meg godt. Da. Jeg følte at jeg gjorde en god jobb, og ja, likte det å holde på med å utvikle unge spillere, selvfølgelig. Mm. Det var midt i blinken. Så gikk det noen 4, så gikk det noen 5, og så ble det nesten 6 år, og da ble jeg kanskje, da kjente jeg at da var kanskje ikke sulten her nok lenger da, til å så fortsette og følte at da fikk du jo unger som på en måte begynte med sitt og sånn, og oppfølging av dem var viktig. Og ja, og så var det det med at klubben så for seg kanskje at jeg måtte videre takk for å utvikle meg som trener, og så jo den selvfølgelig, at den kanskje, og muligheter har nå lugget der hvert eneste år egentlig siden, og fått noen muligheter litt høyere opp i systemet, men nei, det har egentlig ikke blitt, men jeg har jo hele tiden kjent på det lysten til å være trener. Jeg føler at det ligger litt rann i meg, det å være trener også, og det vet jo ikke hva som skjer. Jeg er igjen og trener på til gutten, og har vært etter datteren, og heldig noe stort sett på med fotball hver dag. Ja, ja, hvordan er fotballlivet til Ståle Stensås i dag? I dag, da jeg trener litt selv, og held på litt, og jeg trener til daglig på gutter 2010 i Hummelvik. Da. Ja. Jeg held på med 30 gutter der. Ja. Ja. Jeg har en gutt som er 12 år, og ja, en ivrig gjeng, og kjempeartig å holde på. Og prøve å prøve å få til noe bra ut på der. Det er litt sånn at, spillere, beste spillerne forsvinner fra klubbene rundt om og færre inn til byen. Ja. Men jeg har veldig lyst til å prøve å få til et bra lag selv da, med guttene jeg har der. Ja. Så det får vi nå se på hva det ender opp med. Men vi trener mye, og det er fryktelig ivrig gjeng og trenergjeng som har med meg, så det er artig. Mm. Fantastisk viktig da, folk med din erfaring og det du har vært med på kan nærme å bidra i trenersk barne- og bredjefotball, og kjempeviktig det. Ja, jeg har jo vært med litt og bidratt i krets og litt sånn, og prøve nå på en måte å stille meg tilgjengelig til å bruke erfaringen min og hjelpe det, selvfølgelig, og det vil jeg fortsatt gjøre. Med CV'en du har, så blir det neste spørsmålet litt sånn, jeg spør deg om din største opplevelse på fotballbanen. Hva er ditt beste fotballminne? Ja, det har jeg fått mange ganger før, og det er mange selvfølgelig. Ja. Men jeg tror ikke jeg klarer å komme bort ifra den opplevelsen med i Milano. Nei. Med Milan, og det som skjedde før den kampen og... Ja, i hele tatt, den kampen og det etterpå. En ting er en litt sånn samme som jeg forbinder med en cupfinale. Ja. Ja, den der, når du kommer til en cupfinale, opplegget rundt det, uka før du reiser. Ja, men du kan ikke si det, vet du, som for at det er ikke alle som har fått opplevd det, så mye som du har, vet du. Det er en opplevelse, da. Ja.
Det er jo som å faktisk dra til Ullevål og spille en cupfinale. Ja. Det er noe eget. Og det er litt sånn den Milan-kampen. Det var noen spesielle opplevelser som du husker. Du husker cupfinalen, og du husker den Milan, og det gjør i hvert fall det spesielt. Ja. Det kan jo være ting som skjedde den kvelden som gjør at Ja. Men ikke husker alt, men... jeg husker alt, i hvert fall. Ja. Men ikke andre gjorde. Men det er jo de høydepunktene. Mm. Men det har sikkert vært noen nedturer. Kan du komme på noe som har vært skikkelig nedtur? Ja, jeg har hatt mange nedturer. To største nedturer, det har vært oppå nedturer. Det har vært selvfølgelig mye seire og mye positivt som har skjedd opp igjennom, men... Blant annet når jeg var i utlandet og fikk på en måte kjent på det at du ikke blir satsa på. Mm. At manager kommer inn med sin egen spiller, og så blir du bare skjøvet til CS. Ja. Det ble liksom på en måte... Ja, det var ikke noe vits å være der. Kjent det med en gang. At når ikke manageren en gang snakker til deg, sant? Og sånn, så merker du at da er det bare å vokse. Ja. Og sånn ble det jo nede der. Det var en nedtur... En annen etter var jo i 2000, det var en landskamp, vi spilte mot Polen, og jeg fikk skylda for, det virket som jeg fikk skylda for tape sånn generelt, på grunn av en passning som jeg gjorde feil og sånn, men det, og det var jo selvfølgelig, det er også en nedtur. Ja. Samtidig så tror jeg det vokser av sånne ting da, det, hvis du klarer å komme gjennom sånne ting, og på en måte, det tror jeg, da er du sterk, det, sånn. Så det, ja, det, kanskje de to, største nedturene, det er også rett og slett når du er proff da, og så kjenner at du ikke blir satset på om å finne en annen, rett og slett. Ja. Masse å snakke med om, Ståle. Innenfor, vi har hatt med oss gjester tidligere, som begynner med egne barn, Jon Olav Gjelde har vært der, ja, ja. Som har gutter som gjør det bra. Hvordan er det å overføre? Tor Gunnar Jonsen, ikke minst. Ja, ja. Hvordan kjenner man på det når man får opp unger selv som har lyst til å bli god? Ja, nei, det noe, for det første så er det artig at de har lyst til å holde på, tenker jeg, og er ivrig. Ja. Så har han sikkert vært med å påvirke det, da, at de holder med fotball og blir glad i fotball. Og hjem til oss er det jo bare fotball, så det er jo det er veldig artig å følge dem da, i utviklingen. Og så prøver han på en måte å finne en balansegang her da. Hvor mye fotball skal det være, og så må han kanskje bremse dem litt, og så kanskje ikke være for mye involvert, og så, ja, det er ikke så lett. Nei. Ikke? Og føler jo kanskje til tider at den blir litt for tøff, og kanskje, og pusher på kanskje litt mye noen gang, og så må han bare prøve å bremse det litt. Men jeg tror vi hjemme og Trine er ganske flinke til å balansere det der, da, i forhold til mengde og, ja. Ja, for det er jo litt spesielt til dere, da. Der begge på en måte har veldig stor erfaring, erfaring fra toppfotball. Ja. Ja, merker du det noe i foreldregruppa eller i klubben, altså blir det noen forventninger eller noe sånt? Yes, det blir ikke noen forventninger, men det er noe sånn at vi begge har jo spilt fotball på høyt nivå og har gjort det ganske bra, og da er jo automatisk de forventningene ligger der, tenker jeg. Ja. Og så må han jo prøve å så på en måte dempe de forventningene og si de riktige tingene og gjøre de riktige tingene overfor ungene sine. Og den balansegangen tror jeg vi har funnet. Dere må ligge inni der. Ja. Hvis de har tenkt å ha lyst til å bli god, så må det ligge inni der. Ja. Vi kan ikke gjøre dem god. Og det har jeg allerede sagt til gutten min, at det er ikke jeg som kan gjøre deg god. Det der må du ha veldig lyst til selv. Hvis du... Og det er en lang vei å gå. Jo, det er jo tøft, og det er et tøft nåløye, men det kan jo være litt utfordrende, både som din erfaring og dere har som foreldre, og så skal ikke være trenere til andre sine barn i tillegg også. Ja, ja. Ja, det er selvfølgelig det. Jeg kjenner jo på den av og til selvfølgelig, at det ligger noen forventninger der, men jeg tenker ikke så mye på det når jeg er treningshverdagen. Jeg kjører på, og ja. Jeg trener for dem, og jeg er like mye trener for alle andre enn til min egen sønn og datter. Så, ja. Fantastisk at du bidrar i hvert fall, synes jeg. Det er så viktig for Trønders fotball at de som har vært ute og fått erfaring og har den balla som dere har kunnet bidra. Mm. Som sagt, vi jobbet jo sammen i Rosenborg, og da husker jeg bak den historien om en Gascoigne som han, Gordon Dury, ja. Spilte i klubben spissen, ja. Og kjøpte seg bil, ja. Men fikk ikke
du må avbekrefte om det her stemmer eller ikke, men han hadde kjøpt seg bil som han ikke, Gascoigne ikke fikk lån. Ja, det kan stemme. Og så var han skadet, han lurte seg ut. Jeg husker ikke helt hva det var, ja. Men han lurte seg i hvert fall ut i et nøkkelskap. Okay, han. Vi hang nøklene når han la dere fesken i vindusbilleveska, da. Nei, under setet. Ja, vi hadde nøkkelskap, vi hengde fra oss nøklene når vi kom på jobb om dagen. Da var han på post på bilen deres for dem, ja. Ja. Og da hadde Gascoigne vært å hente av nøkkelen, og så var han fesker, så han hadde med seg feskebil om morgenen når vi hadde på fesker. Så la han, tok han opp setet og la fesk under setet der, og i vindusbilleveska. Og så Gordon Dury kom inn dagen etterpå, og dagen etter der, og begynte å lukke så forferdelig inn i bilen. Og når han hadde på vindusbillet, så var det jo sånn belegg på ruta. Og så han måtte jo fortelle det rett og slutt, sant? For de fant jo ikke ut det. Det lukta jo pillrottent inn i bilen. Ja, det er sånn som han fant på. Ja. Jeg husker jo du fortalte den historien, jeg husker ja. Det jo ennå. Ja. Kanskje ikke noe vi skal anbeholde til noen å gjøre, men, nei, men det er en god historie, var det uansett. Ja, det, han, ja, det var ekstremt hva han fant på. Han gjorde mye rart. Han fisket jo sånn gås med fluestanger, han. Satt på sånn mat, det var sånn gås der han bodde, og da var det. Og så inn med gåsa. Ja. Ja, nei, det er mange historier, men jeg tror ikke vi skal ta alle dem. Nei, det blir ikke alle vi skal ta her. Nei. Men det var i hvert fall utrolig hyggelig å ta en fotballprat med Ståle Stensås. Takk for at du kom. I like måte. Takk for det. Det var Trønderfotballpraten 1-1 med Ståle Stensås.